Ja, da skal vi ta for oss et emne innenfor mediemakt, nemlig hva som er medienes rolle i samfunnet. Innledningsvis så får vi vite i dette kapitlet at en viktig forutsetning for å delta i demokrati er at du har informasjon og kunnskap om samfunnet. Jeg har pleid å sette opp dette som et slags regnestykke, for å gjøre det veldig, veldig enkelt, hvor jeg sier at frivalg pluss fri informasjon er lik demokrati. Og det vi da skal huske på er at hvis vi har frie valg, men ikke noe informasjon om hva det er vi kan velge mellom, så har vi faktisk ikke demokrati. Samtidig som vi ikke har noe demokrati hvis vi har masse informasjon, men ikke frie valg. Så det er altså kombinasjonen av frie valg og informasjon om hva det er vi velger, som utgjør demokratiet. Og det er akkurat i denne informasjonsbiten, altså at mediene spiller en rolle. Det er mediene som sørger for at vi har den informasjonen som vi trenger når vi skal foreta våre frie valg. I dette kapitlet her skal vi veldig oppsummere fort, men vi skal først se på huskelappen, som ber oss om å huske altså at mediene er viktige aktører i et demokrati. De setter dagsorden og overvåker dem som har makt i samfunnet. I tillegg så er det viktig å huske på at mediene formidler informasjon og er en viktig arena for meningsutveksling. Når vi nå skal snakke om mediemakt, så er det viktig å få med oss altså, at mediene, massemediene former vår oppfatning av virkeligheten. Det skal vi inn på. Det er mediene som gir rommet for våre meninger. Det er mediene som setter den politiske dagsordenen. Det er mediene vi kaller den fjerde statsmakt, fordi media overvåker de som har makt i samfunnet. Og det er mediene som gir oss tilgang på store mengder med informasjon.